Vær så god. Ja, tusen takk. Ja, vi jobber i Statped, og så hyggelig å se at det så mange her som interessert i dette temaet som vi brenner veldig for. Det vi glad for. Vi har jobbet, eller vi har veldig lang erfaring med å jobbe med elever med lese og skrive og språkvansker. Mye av det vi skal vise i dag jo funksjoner som ligger tilgjengelige for alle. Og så kan det være at en del elever har behov for noe ekstra i tillegg. Så det jo viktig at dere tar med dere. Og så passer det veldig bra det Jan Tore Sanner sa, at det utrolig viktig å variere arbeidsmåte og få prøve seg på ulike ting, og så finne ut hva som fungerer mer eller mindre for en selv. Ja. Og så i den forelesningen her, så vil vi dere skal ta med dere alt som Mats sa i stad. Mm. Det skal inn her. Hans sine tanker skal være med her. Er det greit? Ja. Og spesielt det Mats sa om at snakk med eleven. Eleven vet stort sett best hvordan lærer best. Mm, ja. Da har vi en avtale. Og så agendaen da, vi skal kort bare minne på avkoding, eller vi skal hele tiden snakke om avkoding og forståelse. Ved å bruke tilgjengelighetsfunksjoner på iPad og i Office 365. Og målet jo at dere skal bli inspirert til å bruke noe av dere, det dere hører om i dag, allerede i morgen. For dette her vi viser, det gratis, så det bare å sette i gang og bruke. Og så vil vi ha en sånn felles forståelse, sånn at vi tenker liksom likt, hvem det vi snakker om. Da skal vi gå inn på noe som heter Pyramiden, og skal vi se en liten film. Pyramidemodellen representerer elevmangfoldet i den norske skolen. Pyramiden viser at elever trenger ulik tilrettelegging for at alle skal være inkludert i et... Jeg får ikke filmen opp her. Sånn. Bildet henger. Pyramidemodellen representerer... Ja. Filmen kjører meg ikke opp. Det jo sånn, ikke det litt deilig for dere å se, at vi har jo selvfølgelig testet ut at teknologien virker og alt, og så... Virker kjempegodt i sted. Ja, og så gjør det ikke det akkurat nå, men sånn det jo stadig vekk. Men da får man bare ta seg litt tid og prøve igjen. Der. Elevmangfoldet i den norske skolen. Pyramiden viser at elever trenger ulik tilrettelegging for at alle skal være inkludert i et godt læringsmiljø. Nederst i pyramiden finner vi alle elever på en skole. Nivået i midten representerer elever som trenger ekstra faglig eller sosial støtte i en periode. På toppen finner vi elever med spesialpedagogiske behov. Dette er elever som oftest har en IOP og som PPT involvert i. For å skape sammenheng i skolehverdagen og læring for alle elever, må det være en god allmennpedagogikk i bunnen. Tiltakene på de to øverste nivåene må henge sammen med det som skjer i full klasse. Det et mål å legge til rette opplæringen slik at det treffer alle elever i pyramiden. Dette betyr ikke nødvendigvis at alle elever skal være inne i storklassen samtidig, men det skal være klare læringsmål og en rød tråd som knytter alle nivåer i pyramiden sammen. I digital didaktikk og inkludering viser vi metoder, arbeidsmåter og apper som favner hele pyramiden. Gjennom denne e-læringen viser vi hvordan du kan legge opp undervisningen slik at elevene, uansett hvor de og også litt reklame for digital didaktikk. Sånn. Og nå vil vi også starte med en refleksjon her. Ja. Lesing og skriving, det kan gjøres på mange måter, og da lurer vi på hvordan jobber du med lesing og skriving i ditt fag? Og så vil vi også tenke på tilpasset undervisning.
hva du gjør for å inkludere elever i ditt arbeid med lesing og skriving. Så nå skal dere ha sånn ett minutts summing, der dere kommer inn på det her. Så sum med læringspartneren din. Da var minuttet gått. Og da skal vi prøve å komme også litt inn, så det vel ok at vi snakker om den samme tingen også, sånn som med pyramider. Det vi også tenker er at det er elever med IOP. Vi tenker at de på toppen, men det kan være at de er ikke på toppen når det gjelder folk sånn som gymnastikk. Så det er noe å tenke det at det er ikke sånn at alle elever er på toppen til enhver tid heller. Sånn at vi har avklart det. Og de her formlene, de tror vi er kjent for alle sammen. Vi bare minner på dem, sånn at dere har det i bakhodet gjennom seminaret nå. Lesing er lik avkoding gange forståelse, så det vil si at når vi viser brukerteknologi som hjelper på avkodingen, så blir det jo mer ressurser igjen til forståelse. Og samme med skriving. Når vi viser eksempel på inkoding, mer fokus på innholdet, formidlingen. Så ha det med dere. Mm. Og her tenker vi også et typisk norsk klasserom. Skal vi se om dere kjenner igjen elever da. Øverst oppe så ser vi at det er mange elever som har god avkodning og god forståelse. En tenker at det ca. 80% av elevmassen befinner seg der. Men så har vi noen som har en svak avkoding og god forståelse. De kan også tenke at det er en del med dysleksi som befinner seg. De er ikke noen teknisk gode lesere, men de kan ha en god forståelse for stoffet. Og så har vi også en gruppe som har en svak forståelse og en svak avkoding. De elever kan være ganske lett oppdaget, for de ser vi både avkodningsvansker, forståelsevansker. Og så har vi en gruppe som har god avkoding og svak forståelse. De elevene skal vi være ekstra obs på, for de kan være ekstra vanskelig å oppdage, fordi at de leser teknisk godt. Da kan de lure oss til å tro at vi også skjønner innholdet. Og det dere også skal være obs på, hvis dere har mistanke om leseforståelsevansker, sjekk språkforståelsen. For det henger ofte sammen. Mm. Er dere som kjenner igjen noen av elevene i sitt klasserom, eller i det de jobber med? Rekke opp hånden, det er sånn. Ikke? Ingen som kjenner igjen? Noen gjør. Noen kjenner igjen. Ja, det er godt å se. Ja. Ja. Fint. Ja, og bare, det sier seg jo selv, men man får jo ikke mye ut av bøker man ikke klarer å lese. Og Mats var egentlig inne på det i sted. Han formidler det jo veldig tydelig. Altså, tomme ark, blanke ark, det frembringer en sånn følelse som dere ser her for veldig mange. Så er det ikke så veldig mye som skal til for å gjøre det litt mer overkommelig. Det skal vi se etter hvert. Bare nevne sånn, presentasjonen vår vil ligge og ha mulighet for å bli lastet ned. Hvis den ikke ligger der enda, så kommer den i løpet av dagen. Da går vi over til iPaden. Ja, skal vi bare kable om litt her. Skal vi kable litt om her? Skal vi sjekke hva teknologien synes om det?
Og det vi viser nå tilgjengelighetsfunksjoner i på iPaden, og det jo de samme funksjonene man får på iPhone også. Og vi viser ikke hvordan du aktiverer de innstillingene, men det har vi lagt lenker til nederst i presentasjonen med gode beskrivelser til. Men her kan man da altså, her kjenner dere igjen, her det et Word-dokument. Og som dere ser så det ikke et blankt ark. Oppgaven kunne jo vært at eleven skulle skrive om demokrati, ikke sant? Men med en gang man rammer inn oppgaven litt, så det en så stor hjelp for veldig mange. Så det et lite tips. Ok. Så hvis du da vil ha hjelp til å få lest det som står der, så kan vi da markere den teksten vi vil ha lest opp, og velge les opp. Ja, vi tar den en gang til. Hvem har stemmerett i Norge ved stortingsvalg? Hvem har stemmerett i Norge ved stortingsvalg? Ok, det vet jeg. Men det litt krevende for meg å skrive det, så jeg velger å diktere. Altså stemmestyrt skriving kalles det også i noen, på noen enheter. Så da trykker jeg på mikrofonen. Norske statsborgere over 18 år har stemmerett i Norge. Punktum. Så ser dere at enheten skriver for meg. Og vi står ikke her og sier at elevene ikke skal skrive det helt tatt, men hvis målet å produsere tekst, få mestringsfølelse, være selvstendig i skriveprosessen, så kan de bruke det her, og det jo ikke alltid det blir rett. Men det så fint å lære dem da, at når de skriver, uansett om de skriver på tastaturet eller bruker stemmen sin, så det lurt å sjekke hva var det som faktisk ble sagt eller skrevet. Hva var det jeg skrev? Så tar man bare og markerer igjen og leser opp. Norske statsborgere over 18 år og stemmerett i Norge. Og stemmerett. Oi, der var det en feil. Har stemmerett i Norge, skulle det stått. Da må jeg gå inn og rette på den. Kan jeg da skrive. Og veldig mange elever som vi har jobbet med, de foretrekker en kombinasjon, men for noen, for at de skal klare å skrive, så det helt avgjørende for dem å få bruke mye diktering. Så det vil jo være forskjellig. For jeg kan også tenke sånn som ordet statsborger og stemmerett. Hvis du har problemer med å skrive med fingrene, så vil du bruke så mye kapasitet bare på de ordene. Så hvis vi forlanger at eleverne skal i tillegg ha en røde tråd, og så har de stoppet opp, da kanskje ett minutt på ett ord. Men hvis jeg da kan få velge at stemmer det såpass krevende for meg å skrive, så da dikterer jeg det. For det det vi ønsker med det her, at den skal lære opp eleverne til å bruke blyant, til å bruke tastatur, til å bruke stemmer, sånn at de kan få velge selv når de skal, hvor de har lyst til å formidle seg. For det sånn, i min jobb, så sier ikke min sjef at jeg skal lese med øynene. Jeg får beskjed om at de skal, den informasjonen må jeg ta til meg. Hvordan jeg tar til meg den informasjonen, det opp til meg. Og det samme når jeg formidler noe, så sier ikke min sjef at jeg skal skrive på tastatur. Han vil bare ha et svar, han. Hvordan jeg har formidlet meg, det bryr ikke han seg om. Tenk hvis vi kan lære opp eleverne til å ta de valgene selv, da. Så det blir litt sånn jobben til dere, da. Og det noen av dere som har elever som synes det enda vanskeligere å skrive engelsk enn norsk? Det noen? Ja, så nydelig at dere rekker på det. Og ofte så de mye flinkere i å snakke engelsk, mange av de. Og da kan de jo diktere inn på engelsk. I tillegg til, på engelsk, så skal vi se, jeg kan fortsette her. I tillegg så skal jeg bare vise dere raskt at på engelsk og på de store språkene så har de også noe som heter ordprediksjon. Det vil si at når jeg begynner å skrive et ord, så foreslår iPaden da hva jeg skal skrive. Ikke sant? Ser dere så
predikere neste Og han predikerer lurt sånn at han foreslår det ordet som typisk kommer etterpå. Så det å skrive engelsk blir langt lettere med det her. Ja. Mm. Så det var kort om ordforslagene også. Så nå skal vi vise en lesevisning. Ja. Vi viser det på iPaden på Safari. Det kanskje mange tar også synes... Har du like mye verdt å ha rett til å bli behandlet godt? Det står det i menneskerettigheten. Det kommer video som ikke vi skal vise. Der forsvant den. Ok. FN. Jeg kan ta, trykke ut denne. Så skal vi se. Nå er jeg inne på en side, og vi kan se om det fungerer her. Da. For å få lesevisning, så kan man trykke på de to A-ene oppe i adressefeltet. Og så ser dere at det står vis lesevisning. Trykker jeg på den, og så ser dere at det blir ryddet. Litt sånn støy, for noen så er det støy hvis det er veldig mye på sidene. Så kan du rydde så enkelt ved ett tastetrykk. Og så kan man også velge liksom bakgrunn, og hvitt kan være litt skarpt for noen. Noen foretrekker en annen kontrast. Så, og store eller små bokstaver. Så det går, men hvis, og jeg bare nevner nå, hvis dere er på sånn forsider på aviser og sånn, så er, selv om det ser tekst der, så er det ikke alltid at det går med lesevisning der, og det er fordi at det bare er bildet av teksten. Teksten ligger et lag mye lenger under. Så, men når man klikker seg inn på artikler og sånn, så vil man få mulighet til å sette på lesevisning. Det er den magiske knappen, og den finnes også på nettleseren Edge. Så den skal vi kikke på nå. Sånn. Der. Og her oppe så er det bildet av en bok. Det er den magiske knappen her. Trykker på den. Og her leser den bortover. Her ser den at det, da får vi fokusere på det vi skal fokusere på. Og her også er det også mulighet for å lese høyt. Det vet når vi er en god støtte. Valkampen 2003 med PG. Jeg valgte engelsk. Bare gå litt lenger. Ja. Så vi også learning tools, der vi også kan endre bakgrunn. Vi kan også se på grammatikken, om man vil ha et fokus på verb, så kan man få ekstra fokus på det da. Og så kan det også være mulig å ramme inn tekster. For den som er behov for det. Så dette her er også sånn smak og behag, hva den er behov for. Så det er altså lesevisning i Edge. Og Google Chrome har også de mulighetene her. Vi kan også diktere, sette på syntetisk tale og oversette. Hvis dere har lyst å vite hvordan den gjør det, så kan dere snakke med oss på standen klokka 3. Da kan vi vise det. Stoppet sin stand. Ja. Nå skal vi over til noe som heter engasjerende leser, Office 365. Hva det var skjerven sa? Det var sånn snowboard et eller annet. Ja. Så nå skal vi se på det. Da går jeg inn i Word Online. Den er aller best på Word Online. Den her. Da er det magien ligger under visning. Da er det litt av det samme som vi så på lesevisning på nettet. Vi trykker på engasjerende leser. Så skjer det her. Vi får en litt mer lesevennlig tekst. For å beskytte barn er det en egen barnelov i Norge. Så vi vil vise litt de tingene som er her oppe. Vi kan begynne på A-en. Her kan vi forstørre tekster. Vi kan øke avstand, og vi kan endre skrift. For som Mats sa, at det finnes også ulike skrifttyper, både når man skal skrive og også når man skal lese, så man kan foretrekke. Man kan også endre bakgrunn, så fargen blir litt mer behagelig.
så det her også, hvis en tenker at det ikke skal bare ha fokus på innholdet I den teksten, men I tillegg så skal vi prøve å finne hva som verb. Grammatikk krevende hvis du har lese- og skrivevansker. Men her kan en få litt hjelp da. Verb, ja. Oi, så masse verb. Sant? Og her kan en også endre fargen, for det når noen ser fargeblinde, så vi også mulighet til å ta hensyn til det. Og her det også det linjefokuset, for det kan være det å skjerme tekst. Kan være bra for mange. Og så vi noe som heter billedordliste. Den ikke 100% utviklet, altså den, hva skal jeg si? Vi har det her. Den kan lese opp, og så gir den en bildeforklaring. Jenter. Kjempegod støtte for forståelsen. Til vanskeligere tekster til mindre bilder det. For det viser seg at Norge ikke et veldig, veldig stort språk. Så det tar ting å utarbeide ting på norsk. Men det finnes på en del ord. Og jobber dere med engelsk eller spansk, så det jo mange flere ord som tilgjengelige. Ja. Og så en annen ting også, så jeg synes det helt fantastisk da. Vi oversetter den til arabisk. Sant? Det noen som jobber med elever med andre morsmål enn norsk? Ja. Og det vil si også at foreldre deres kanskje har andre morsmål enn norsk? Ja. Her. Ittifaqihi al-umam al-muttahidati lit-tufula min qinahu at-tullab. Sant? Her det arabisk. Ett tastetrykk, så har vi oversett tekster. Dette noe kjempefint for elevene det gjelder. Jeg skal bare vise også hvordan en kan gjøre det da. Hvis vi teker ord for ord. Hvis vi teker her. Al-aulad. Butter. Det fint. Så lett. Og vi vet også at det meste informasjon som blir sendt ut fra skolen til foreldre, oftest på norsk. Og når vi vet det at det foreldre som ikke kan norsk, hvordan kan vi forvente at de skal få med seg den informasjonen? Fortsatt så kommer de uten disse her ullbuksene. Kan det være ikke at de ikke har fått informasjon? Så det bare det at de har dere informasjon I Word, kan oversette den, og det ganske mange språk som ligger her. Og også hvis det noen som sender ut barneinvitasjoner, så kan en vise dette her på foreldremøtet. For vi vet at det ikke er alle barna som kommer på bursdagene, og vi vet ikke helt om det fordi at ikke de har fått med seg innhold I invitasjonen. Så det også handler om å inkludere foreldre. Ja. Så dette her altså Office 365. Den blitt helt fantastisk bra. Sånn, vi har hatt iPaden I mange, mange år, og nå har vi fått det her også. Og det siste som har kommet, den ligger nå ikke her nå da. Nå bare, ja vi går inn her. Det noe, jeg mistet mikrofonen min. Det det at det rett og slett går an å diktere. Og den har forsvunnet fra min... Gå på hjemme, takk. Å, takk. Takk. Her. Det her, årets nyhet fra Office 365, den magiske knappen her oppe. Diktering. Jeg tror jeg tar det på norsk. Punktum. For å beskytte barn det en egen barnlov I Norge, punktum. Hensikten med barnloven å gjøre det så trygt og sikkert som mulig for barn, punktum. Sånt. For hvorfor det sånn at den skal skrive med fingrene når de konstant skriver feil? Stemmer skriver riktig, fingrene skriver feil. Hvorfor det sånn?
Men nå, det trenger ikke å være sånn lenger, for nå har vi mulighet både på nettbrett og på PC. Så kan vi gjøre det her. Så dette her den fantastiske nyheten fra Office 365. Ja, og som dere så når Gitte gikk inn og valgte norsk, så det jo også mange andre språk man kan diktere på. Mm. Men endelig den her på norsk også. Og det kom før svensk og dansk, så kom norsk før det, altså. Så det mener jeg litt gøy, da. Det gøy. Ja. Det var ikke oss, vel? Skal jeg bare låne den, ja, bare ta den, du. Ja. Nå skal vi vise noe som heter Office Lens. Og det noe som kan skanne tekst, sånn som tekst, altså det her, kan bli mer tilgjengelig. Nå ser dere, her, ikke sant? Ja. Så skal jeg ta en live-demonstrasjon av det her. Trykke på knappen. Og så, oi, det ble ikke veldig bra da. Skal vi se om jeg kan få lov å klippe til litt grann. Det var, sånn. Jeg synes det var fin. Ja, trykker jeg på ferdig. Mm. Og så tenker den litt. Og så ser dere at det kommer opp her. Her kan jeg velge, hva vil jeg gjøre med dette bildet? Vil jeg sende den til OneNote-en min, for eksempel? Ja, kanskje, men akkurat nå så vil jeg bare høre på det som står der, for jeg lurer på hva som står der. Jeg har kommet til skoledøra, den er låst, det står en plakat der. Jeg vil ikke lese hva som står der. Ta bildet. Og så høre på. Så nå tolker Office Lens hva er det som står her. Så da tar den litt tid. Må tenke litt. Tips, får vi litt tips underveis da. Ja. Identifisere alle bokstavene, og så kan jeg bare trykke på play. I Statped tilbyr veiledning, rådgivning, utredning og kurs om språk og talevansker. Ja, eksempel. Og her kan man inn og justere farge og størrelse og lesehastighet. Så der har du en scanner i lomma som kan gjøre tekst tilgjengelig. Og så en annen ting som er veldig spennende, denne appen som heter Translator. Har noen av dere brukt den? Nei? Den er på en måte det som Office bruker i sin oversettelse, da, i sin Office-pakke, da, men den finnes også som app. Når vi så at Gitte gjorde tekst om fra norsk til arabisk, så var det denne. Her kan man, den har mange funksjoner, vi har ikke tid til å vise alle. Jeg skal vise en nå som er sånn at jeg kan gå og ta den samme teksten igjen. Holder der, ta bildet, og så oversett den med en gang. Til bosnisk. Til bosnisk har jeg valgt, da. Dere ser det som bosnisk under der. Her kan man velge masse språk. Jeg brukte den selv når jeg var i Hellas i sommer og skulle lese litt bakpå noen sånne gresk greier. Ja, da fikk jeg hjelp. Greske tegn, allergisk for noe du skal spise. Veldig greit å sjekke menyen. For dette her er noe, ikke sant? Det er gratis og lett å bruke. Yes. Men så det også, kan bare også være greit å vite, den kan også ta direkte tale. Hvis du har vært bosnisk og er norsk, så kunne vi ha oversatt det direkte også. Men det får være til en annen gang. Ja. Da skal du få tilbake. Ja. For vi har nå vet nå at det kommer noen ny fagfornyelse. Den er rett rundt hjørnet, sikkert noen som er stresset for det. Vi synes det helt topp da, blant annet det fokuset dybde læring har fått og temabasert læring. Det helt fantastisk, for det vi har tenkt vi som jobber med elever med utfordringer er en lur måte å jobbe på. Men den må gå i dybda. Sånn som den pyramiden. For det er lurt, tenker vi, hvis en teker utgangspunkt i et tema, for eksempel menneskerettigheter. Hva skal den eleven på toppen? Hva er målsettingen for den eleven, og den i midten, og resten tar eleverne? En må ha ulike mål, men en skal lære i samme tema. For alle bør lære om menneskerettigheter, også de med store utfordringer.
Men kanskje de må snevre litt inn. Kanskje de skal ha tre områder som de skal fokusere ekstra på. Så det er viktig å tilpasse fagstoffet utifra hva elevene er i pyramiden. Og så er det sånn også at vølskjema kan være lurt å ta i bruk. Da kan de få lov til å diktere på veta når det gjelder menneskerettigheter. Hva kan de om det her fra før? Og her er også et sånt som vi snakket om, tomt ark. Det kan være krevende, men her er vi hjelpe deg litt. Hva vet jeg fra før for å sette deg litt i gang på tema? Og hva jeg ønsker å vite? Og her er det selvfølgelig ulike svar på ulike elever. Og så er det noe som vi også er svært begeistret for, det er noe tankekart. Det er en fin måte å jobbe på. For det her kan du kan jobbe med på ulike måter. Hva vet eleven om menneskerettighet fra før? Hvis det er helt blank, så må vi hjelpe, gi eleven noen knagger. Og her kan vi også bidra til å tilpasse. Her er det, gå på skole, bli behandlet likt, og så blir det noe som blir behandlet urettferdig. Hva har mennesker rett på, ikke sant? Så tankekartet vil se ulikt utifra ulike elever. Så for noen, jeg tror ikke vi skal ta tid til å se på det, så må en sette i gang med en video, for det temaet er for vanskelig at en må gi eleven noen knagger med å se en video. Og da tenker vi det lurt at kanskje en har fått et spørsmål på forhånd når du ser den videoen, ha ekstra fokus på det og det og det. Nå har vi lyst til å prøve med dere. Så nå skal dere få et tema. Hvis dere har hørt om det her før, så vil dere ikke skal avslå det for naboen. Nå er dere elever, skal dere prøve å se hva dere blir plassert i pyramiden. Det vi lurer på, hva kan dere om det her fra før? Så må vi bytte litt. Nei, vent, vi må ha ikke helt enda. Ikke helt enda? Nei. Ok. Sånn. Da skal dere bare prøve å få sette det inn i et vølskjema da. Hva vet dere om det her fra før da? Hva dere ønsker å vite om det, så til slutt selvfølgelig har lært. Hvor lang tid får det? Skal du summe et minutt? Ikke lov å google? Nei, ikke lov å google. Bruk læringspartner. Og så går vi over til tankekartet. Her. Da vil jeg ha noen hender her. Ausefjorden, gi meg et stikkord. Møre og Romsdal, hvem du kjenner? Nei. Her står det Møre, Romsdal, eller andre. Hæ? Jeg sa at du... Ja, og så padde. Hæ? Padde. Padde, oi. Ja, andre ting. Kvifsveien. Her er det flere sunnmøringer. Jeg hørte ikke hva som ble. Hæ? Fjord. Fjord. Mm. Her fikk vi litt mer enn vi bruker her. Her bruker få litt sånn... ja. Men er det noen som forstår hva det her er da? Møre og Romsdal, fjord, padde. Så var det, jeg ble sagt en ting til, men jeg hørte ikke hva det var. Fjord. Kvifsveien. Ok. Kan du få diktere hvis du vil da? Kvistveien. Nei. Kvifsveien. Dette er litt lokalt, tror jeg. Men da virker det så at vi har også samlet oss litt i natt. Dette er ikke en konjak vi prater om. Volda, ja, vi er sant, da er det sant, bare sånn, når jeg snakker om førforståelse, vi er på geografi. Sånn, det er noe vi skal sette oss litt i gang her. Og så er det padde, det er noen som skjønner hva vi skal snakke om padde her. Noen vet det tydeligvis, ikke sant, det er en kvifsvei, virker det litt gresk for noen? Ja, jeg kunne fortalt dere mye om Austefjorden. Kan jeg gi dere noen stikkord? Det er Nord-Europas største paddebestand. Det er noe å være stolt av. Og det er en fjord, og det er Møre og Romsdal, og det er Volda kommune. Jeg kunne ha valgt å fortalt dere hva alle heter der, hva tid butikken ble nedlagt, hva tid Skunnskal ble nedlagt, og så videre. Men i utgangspunktet hadde jeg vist dere to ting. Padde og Møre og Romsdal. Det er det dere trenger å vite om Austefjorden. Paddeland er kallet navnet. Mm. For nå har jeg tilpasset for dere. Dere slipper å vite hva alle fjelltoppene heter.
Men dere husker for evig og alltid at det er en plass i Møre og Romsdal som blir kallet for Paddeland. Og der er faktisk en statue på 2 meter fra en padde. Sant? For det er noe med det at det noen tema, der blir det blankt for eleverne. Og da må vi gi stillas. Her, når det gjelder også Austefjorden, så kunne han ha gått inn og vist en film. For det finnes en film om padde fra Austefjorden. Og så når vi jobber med det å forstå det, for det, så vet dere at førforståelsen er viktig, og vi vet at det er førforståelsen blir mest oversett også på skolen. Vi, og flere av oss, mener det at det er førforståelsen vi må jobbe aller, aller mest med. Får en med seg eleverne her, så er de klar for å ta imot ny informasjon og ny læring. Og det kan dere, ny læring, repetisjon og så videre, det går ikke vi på, men vi går på sammendrag. For det her er det også at elevene må få vise med sine ord hvordan de har forstått det de har lært på. Og på sin måte, akkurat som Mats var inne på, ikke sant? Noen formidler ved å tegne, andre lager en dans og forteller, og noen skriver. Ja. Vi er på den. Vi er på den, ja. Ja. Ja, da tenker vi at det kan være et utgangspunkt når du skal huske på hvis du skal lage en film da, om menneskerettigheter. At du kan bruke vølskjemaet ditt, så det er blitt litt større, for nå har du lært noe også, og et utvidet tankekart, fordi tankekartet fra første fase, før forståelse og ny læring er kommet, så har det utvidet seg. Så det er god sånn visuell støtte. Og så kan en film se sånn ut. Ja, det var litt dårlig lyd her. Alle barn har rett til å gå på skole. Alle barn har samme rettigheter. Alle barn er like mye verdt. Ja. Eller sånn. Dette er flott i FN. FN startet i 1945 på grunn av andres verdenskrig. FN arbeider for å skape fred. FN har lagd barnas rettigheter og menneskenes rettigheter. Ha det! Ja. Alle barn har rett til å gå på skole, det har FN sagt. Ikke alle barn får lov å gå på skole. Jeg synes at alle bør gå på skole. De er urettferdige. Synes dere det at de elevene får vist at de har forstått temaet? Og den siste, det er klips, den skriver det du sier. Så det her, der er det ingen har skrevet med fingrene på den siste. Det er skrevet med stemmer. Nei, der. Så den her synes vi er viktig å ta med seg da. For de fleste av oss så gjør teknologien det lettere for oss, men for enkelte med utfordringer gjør den det mulig. Og det som er utrolig viktig, som veldig mange elever forteller, både til oss og til dere og til andre, det er at det er mye lettere å bruke de ulike tingene når det er noe alle har brukt. Ikke sant? Så gjør man det vanlige i klassen, at man innimellom dikterer, innimellom så hører vi. Vi hører på uttale ord, vi bruker den syntetiske talen på engelsk eller på spansk, eller hva det skal gjøre. Vi sjekker om oversettelsen fungerer. Så når man gjør det, så er det mye bedre for de som virkelig trenger det. Ja. Ja. Og så, som sagt, innledningsvis så sa vi at dere kan komme og snakke med oss på standen, på statsministerens stand, kl. 3. Det er neste pause. Og så vil vi også oppfordre dere, siden dere er her, så er dere ekstra interessert i lesing og skriving, tenker vi. Og da vil vi oppfordre dere til å gå og høre på Chris og Sølvi i morgen. Jeg tror det var sånn kl. 2. De skal ha mer om skriving. Så rekker vi forhåpentligvis å avslutte. Vi vil ta den filmen her helt til slutt. Det er eleven som mener.
Jeg ber ikke opp så veldig mye, jeg er. Dere som er der ute sammen med barn og unge hver eneste dag, dere gjør en kjempeviktig jobb, og dere er de viktigste. Og vi håper at vi har klart å inspirere dere til å ta i bruk teknologi som også kan være med på å gjøre hverdagen litt lettere for mange. Tusen takk for oss, og lykke til i arbeidet videre.